Jeg heter Joshua Cabell. Jeg har bachelorgrad fra The University of Vermont i USA i miljøstudiet. Så har jeg mastergrad i agroøkologi fra Ås. Og i dag jobber jeg på NIBIO, Norsk institutt for bioøkonomi, også på Solo Bioenergisenteret. Vi driver med både forskning og formidling. Jeg jobber mest med bioenergi, og det er et felt som er i konstant utvikling. Det kommer stadig nye teknologi, metoder, aktører. Så vi må være veldig flinke til å følge med utviklingen, sånn at det vi driver med her er på fronten av teknologien. Tofu, det er veldig populær i USA. Jeg er veldig vant til å spise masse tofu, liksom soyeprodukter, som er som kjøtterstatning. Når det gjelder forskning, samarbeider vi ofte med institutter, privatnæring, private aktører. Så det er veldig viktig å være til stede og kommunisere med dem, planlegge forskningsprosjekter. Også er det veldig viktig å gjennomføre oppgavene. Det er veldig viktig at de gjennomfører det på en konsistent måte. Jeg må tilsette substrat hver dag, jeg må gjennomføre labarbeid på visse dager. Jeg har veldig god kontroll og oversikt over data som samler inn. Så det er veldig viktig når det gjelder forskning. Også når det gjelder formidling. Vi jobber ofte med barn og ungdom. Da har dere noen gang laget strøm? Nei. Nei? Skal vi prøve? Ja. Vi må gjøre temaet veldig artig og morsomt for dem. Også tilkoble det til hverdagen. Sånn at de forstår hvor viktig det er med fornybar energi, at vi tar bedre vare på naturressursene, at vi er flinke til å spare energi. Hvor er lyspæra? Jeg trives veldig godt her på jobb. Det er en fantastisk arbeidsmiljø. Folk er veldig trivelige, og det er nesten som en familie. Men samtidig har vi mange diskusjoner om fag, om forskjellige temaer, og så hjelper vi hverandre med å formulere forskningsspørsmål. Fagene som er viktige for arbeidet jeg gjør nå, inkluderer kjemi og litt fysikk. Også litt viktig å ha matte, fordi vi bruker en del tall i arbeidet med bioenergi. Engelsk selvfølgelig, men jeg er engelsktalende, så det er lett for meg. Men de fleste artikler og konferanser og tidsskrifter er på engelsk nå. Så det er veldig viktig å ha kunnskap på engelsk. Det er mange utviklingsmuligheter. Vi får faktisk grunnbevilgning som kan brukes til å for eksempel gå på kurs, lære nye metoder i lab, i analyser. Så vi får støtte fra NIBIO til å lære nye ting og utvikle vår kompetanse. Tingvoll er et veldig trivelig sted å bo. Vi har masse natur rundt oss. Det er en veldig interessant blanding av folk på grunn av videregående og asylmottak og forskningsstasjon her. Det gjør det veldig spennende. Folk er veldig engasjert i å skape aktivitet. Det er et fint sted å bo.